Velkommen, velkommen. Da er det litt podcast-tid igjen. I dag så har jeg med meg en kaffe, akkurat fylt opp. Og jeg kaller jo det her en podcast på en måte, men det er for så vidt bare meg som snakker til kamera. Litt sånn, bare for å dele tanker, og kunne snakke litt om mer avanserte ting, eller på en litt mer normal måte, da egentlig. Så, for dere som er nye, så er det sikkert veldig vanskelig å følge med på hva jeg sier, men det får så være. Det her er for de som er litt høyere opp i nivå, og kanskje lettere kan følge med på de enkle tingene mine da. Så i dag så er det i hvert fall en ting jeg kunne tenkt meg å dele tankene mine om, og det er, for dere som har sett litt av YouTube Community-postene mine, så har jeg lagt ut en gang innimellom, om hva jeg holder på med i japansk. Og det er egentlig slik at fra neste år, sånn cirka april, så tenker jeg å studere et år i Japan. Jeg håper i hvert fall jeg får det til. Det er ikke 100% sikkert ennå, men jeg har begynt å kontakte skoler, og jeg har begynt å se på hva som er mulighetene, spare opp, og generelt bare gjøre meg klar til et sånt skoleår. Og det gjør det jo egentlig litt sånn vanskelig med det at jeg driver og bygger den YouTube-kanalen her. Jeg hadde jo først den andre min, for dere som har vært og sett på den. Og så har jeg nå gått veldig mye inn i norsk-kanalen, egentlig da. Jeg holdt jo på litt med Aitaki en god stund, et par-tre måneders tid, og det var egentlig veldig morsomt, og veldig lærerikt, og det er fullt mulig. Det er noe jeg går tilbake til etter hvert, men for nå så vil jeg fokusere på japansk og YouTube-kanalen min, egentlig. Det jeg har tenkt på med norsk-kanalen i det siste er at i en god stund Beklager, bare trenger litt kaffe. I en god stund så har jeg opplastet egentlig en gang i uka i en veldig, veldig lang stund. I det siste nå så har jeg begynt også å gå mot 2. Og når jeg spiller inn den her, så har jeg nesten akkurat skrevet på YouTube at jeg har lyst til å prøve å ta annenhver dag fremover. Hvor lett det blir, det vet jeg ikke, men jeg føler egentlig trangen for å fortsette litt hardere på YouTube og se hvordan det går. Og en ting jeg har lagt merke til når det kommer til og det å bruke mer tid på YouTube, er at jeg selvfølgelig får mindre tid på japansk. Så i det siste så har jeg faktisk hatt gjennomsnitt 3, nesten 4 timer med studering per dag. Ganske mye aktivt, men også jeg har fått til veldig, veldig masse passivt. Du vet, det å lære språk så trenger man å høre veldig mye på språket, og det har jeg vært litt dårlig på å gjøre når det kommer til japansk, men i det siste så kjøpte jeg meg, jeg har de her, nye hodetelefoner, eller ørepropper da, og de er de har en sånn krok du kan ha over øret, og de er vanntette. Så jeg kan bare ta de her på meg, skru på og høre på litt her og der, og spesielt også noe som jeg ikke visste i det hele tatt at det kom til å bli så stor forandring for meg, er at jeg kan ta dem inn i dusjen. Og fordi vanligvis har jeg bare hørt på noe på telefonen som ligger utenfor dusjen, men da er det vanskelig å høre. Eller så må jeg koble til
for eksempel en liten Bluetooth-høyttaler. Og det pleier å gå fint, men ofte så er det sånn, har jeg ladet Bluetooth-høyttaleren? Gidder jeg ta den på nå? Som jeg skrur av og på når jeg går ut og inn av dusjen. Og det også ha ørepropper som er vanntette, det gjorde faktisk veldig, veldig stor forskjell, fordi, tja, la oss si jeg går og finner meg noen klær som jeg skal bytte til, og da har jeg de allerede på og hører på ting. Og så kler jeg av meg, går inn i dusjen, uten å flytte på de eller noen ting. Jeg bare hører på hele veien inn i dusjen, hele veien ut av dusjen. Og det er fantastisk. Jeg tenkte litt i starten at 800 kroner for å kjøpe noe sånn, spesielt når jeg har et bra headset. Men så tenkte jeg at headsetet det er nydelig, og jeg bruker det masse fortsatt. Men det er noe annet når man har de øreproppene og kan faktisk bare slenge de i lomma, og lett kan ta de med på jobb. Lett kan, tja, det er veldig, veldig mye mer praktisk å ha ørepropper enn et fullt headset. Og det vanntette er selvfølgelig maks bonus for meg. Men ja, det var derfor jeg kjøpte de. Det er rett og slett på grunn av at jeg skal høre mer på japansk. Og det er vel en uke siden eller noe sånt cirka, så hørte jeg på japansk passivt i 7 timer på en dag. Så det er maks jeg har klart å få til. Og det er på grunn av at jeg tok cirka en time på morgen, og så fikk jeg til rundt 3 timer på jobb, og jeg gikk hjem fra jobb, som er en halvtime. Og det er jo allerede 4,5 time, halvparten av den daglige. Så kom jeg hjem og fortsatte det. Jeg tror jeg rydda litt den dagen, og så, ja, gikk timene etter hvert. Dusj, selvfølgelig, går et 10 minutter, kvarter, og det er liksom det å høre på ting jeg kan se hvorfor folk sliter litt med å høre på ting på et fremmedspråk, fordi det tar utrolig lang tid før man faktisk forstår noe av det man hører. Og jeg har, tja, det er ofte jeg forstår, det spørs veldig på hvilken podcast jeg hører på. På flere av de spillelistene jeg har gjort klar, så har jeg, skal vi se, altså Android, og jeg bruker en app som heter Smart Audiobook Player. Og den er egentlig veldig fin til å huske hvor i podcasten, eller lydbok, kall det hva enn du vil, hvor jeg er, og da bare noterer jeg ned på slutten av dagen hvor langt jeg har kommet, og legger det inn på nettsiden min. Jeg skal se om jeg også får vist litt av nettsiden min, kanskje på den videoen her, så dere kan se de grafene og lignende over ting som jeg har gjort i det siste. Ja, og så er det jo, snakker om nettsiden min, jeg har åpnet opp slik at informasjonen, studietiden, tiden jeg har studert, er åpent i en API, som ikke krever authentication, fordi, vel, det er det jeg viser på siden uansett. Og det sender jeg til klokka mi. Nei, det var umulig å se. Uansett, på disse to oppe her, så står det hvor mye jeg har studert i dag, og denne uka. Og i midten så er det klokkeslett, selvfølgelig. Og nederst så står det da hvor mange reviews jeg har i Vanikani, som det heter. Hvorfor jeg gjorde det? Jeg ble bare nysgjerrig på hvor lett det var å lage en sånn face watch, eller watch face, som det heter, for Garmin. Det var for så vidt egentlig ganske enkelt, og det er litt gøy å ha sin egen ting på klokka da. Hadde jeg hatt Apple Watch, eller fortsatt, jeg hadde Samsung Galaxy Watch for et par år siden,
Hadde jeg hatt den eller Apple Watch, så hadde jeg sikkert gjort det samme med de. Man kan vel sikkert gjøre veldig mye mer fancy ting med de også. Men jeg er egentlig veldig glad i Garmin-klokka, fordi, vel, jeg trenger ikke så mye ting på klokka. Den har god batteritid, og den har innebygd alarm, og den har nok ting på seg til at den er passende for meg. Og en ting jeg merket med sånn som Galaxy-klokka, og antageligvis også Apple Watch, er at det er jo ment at det skal være integrert med telefoner og sånn. Så man får veldig mye notifikasjoner og lignende, og det vil jeg helst få vekk fra hodet. Fordi når det kommer til meg, så vil jeg ha ting rent. Jeg må ha notifikasjoner vekk. Jeg vil ha så lite ting som mulig, fordi jeg blir veldig fort distrahert når det kommer til sånne ting. Så jeg vil bare ha det vekk. Jeg vil ha det simpelt. Jeg vil ikke ha noe plingelyder. Jeg vil ikke ha noe vibrasjon når meldinger kommer inn. Ja, jeg har ikke hatt lyd på telefonen. Hatt den lydløs siden jeg var nesten siden jeg fikk telefon, egentlig. Det var rundt 12-årsalderen, 13 var jeg. Og jeg har den bare på lydløs hele tiden. Jeg vil ikke ha noe bråk rundt meg. Men det her var snakk om japansk, og det jeg har gjort frem til nå, i en god del måneder, er at jeg har hatt litt fokus på norsk-kanalen, hvor jeg har gjort cirka 1 video i uka, uka, og litt på Patreon, og litt ekstra på en måte PDF-ting, prøve å lage litt historier, tenkt på hvordan jeg skal lage en app, og lignende. Men jeg har faktisk brukt merkbart mer tid på japansk. Men nå i det siste så har jeg tenkt at kanskje jeg skal gå litt ned med japansk, og så ta og fokusere litt mer på YouTube. Spesielt også fordi ettersom jeg har lagd mer og mer videoer, og fått mer og mer tilbakemeldinger, og sett hvordan det faktisk hjelper dere, så kunne jeg egentlig tenkt meg å jeg vil nå ikke si gjøre det her til fulltidsjobb, men jeg har lyst til at YouTube-kanalen og det jeg lager rundt den skal være en stor del av livet mitt, egentlig, på en eller annen måte, fordi jeg kan få brukt en del kreativitet gjennom det, jeg kan hjelpe mennesker gjennom det, det å vite at deres mål, du som sitter og ser på nå, har et mål om å lære norsk, og at jeg kan kanskje hjelpe med det. At jeg kanskje gjør det lettere for deg, at du føler deg roligere og mer trygg på norsken din. Det liker jeg veldig godt. Og det kunne jeg tenkt meg å fortsette med, og være en del av. Men, ja, tilbake til det med japansken min neste år. Jeg har tenkt på hvordan jeg skal gjøre det, fordi jeg vil ikke at YouTube-kanalen skal ha 0 videoer i løpet av et helt år. Så jeg har planer om, og trolig, i starten av neste år, eller i hvert fall et par måneders tid før jeg drar til Japan, å lage mange videoer klare, slik at det er ting oppe og går mens jeg er i Japan og studerer. Det er slik at når man er på et sånt studieår, så kan man kan egentlig jobbe opp til, jeg tror det er 28 timer i uka, så jeg kan faktisk fortsette det. Men det er ikke så mye spørsmål om kan. Jeg vil ikke si at det er så mye spørsmål om vil heller. Det er mer sånn, burde jeg sjonglere begge de to her? Hvis jeg skal gjøre noe så spesielt som et år i Japan, så føles det ut som jeg ville fått mest ut av det hvis jeg klarer å jobbe godt med YouTube før det året, og så kan jeg fokusere fullt ut på Japan, studere der,
reise og slike ting, uten å måtte tenke på at jeg på en måte stopper med YouTube hvis jeg gjør ting klart i forveien. Men vi får se hvordan det går. Jeg har fortsatt ikke planlagt hvordan jeg skal gjøre det, og jeg har egentlig heller ikke... Jeg har jo ikke kommet inn på noen skole ennå, så jeg vet ikke når det eventuelt kan skje. Jeg vet ikke om det kan skje. Jeg tror det kan, fordi det virker helt ok på papiret, og så lenge jeg har spart opp nok penger, så skal det gå fint, og ja. Godt med kaffe. Svart kaffe. Jeg liker ikke å ha ting i kaffen min, og jeg har prøvd å drikke te en god stund. Det er helt ok, men det er kaffe som er tingen. Det er uten tvil. Så det er litt av tankene mine rundt det med YouTube fremover. Nå har dere sett at jeg har begynt med det Mummitroll-spillet, og det kommer til å være fokuset for Let's Play-videoer fremover, frem til det spillet er ferdig. Og så tenker jeg at jeg skal prøve å lage videoer som denne her, mellom Let's Play-videoer. Så jeg ser for meg i en ideell verden, så kan jeg få, hvis jeg opplaster hver dag, så kan jeg ta Let's Play, noe natur eller daglig video, litt lignende den her, eller som når jeg lagde lunsj eller frokost, husker ikke hva jeg skrev den som. Og så kan det bli sånn hver gang da. Så blir Let's Play, vanlig video, Let's Play, vanlig video, fremover. Let's Play lener jeg meg litt mye på en måte, fordi det er veldig enkelt å lage. Jeg trenger ikke planlegge så veldig mye video, og det gjør det veldig, veldig mye lettere for meg, fordi du vet, det er mange som lager YouTube-videoer nå. Det er mange YouTube-kanaler, og jeg må jo finne ut hva som fungerer, hva som er bra, hva jeg kan gjøre bedre, og da tenker jeg spesielt på titler og thumbnail. Det er en av mine verste fiender, om vi kan si det sånn. Og hvor ofte jeg faktisk burde opplaste videoer, det har jeg ikke peil på. Jeg har tenkt en liten stund at så lenge jeg har en gående i uka, så går det fint. Men så har jeg tenkt 2 i uka, kanskje bedre. Og så tenkte jeg 3 i uka, enda bedre enn sikkert. Og så tenkte jeg, vet du hva? I stedet for å sitte og lure på om jeg skal ta 1 eller 2 eller 3 eller noe sånt, så bare spiller jeg inn masse, prøver jeg hver dag, og bare ser hvordan det føles ut. Jeg tenker jo litt på, det kommer jo helt an på om jeg faktisk har tid til å gjøre det. Nå så ser det ut som jeg kan gjøre det ganske greit, spesielt siden jeg går litt ned med japansken. Og så, hvis jeg lener meg på Let's Play-videoer, så fyller jeg ut veldig, veldig lett med ting. Fordi de trenger ikke planlegges, som jeg sa, og ofte så på en måte viser de veien for meg, så jeg slipper å både planlegge, men også det er veldig lett å følge på en måte fortellingen i spill og lignende. Og jeg håper at det faktisk er litt gøy å se på det også. Jeg håper at Mummitroll-spillet er gøy å se på. Det er en jeg gikk på skole med tidligere, på folkehøyskole. Han er med og har programmert det. Så det var slik jeg faktisk tenkte jeg skulle starte med det. Utenom det så har jeg jo flere spill jeg har tenkt på, spesielt Limbo, Inside, Untitled Goose Game, hadde vært veldig, veldig morsomt. Og så har jeg lurt litt på noe skrekkspill, slik som kanskje Amnesia, eller Inside the Backrooms, for eksempel. Og så prøve å lage litt sånn skumlere video. Kanskje det er litt mer spennende å følge med på og høre på norsken.
muligens vi finner ut. Men det her var egentlig tankene mine for nå. For det meste så ville jeg egentlig bare dele det med japansk, og litt av tankene mine. Og så lurer jeg også på hva dere syns om en video som det her, fordi nå bare snakker jeg om alt mulig rart, og jeg snakker i egentlig vanlig fart for det meste. Jeg kjenner at jeg automatisk stopper opp og snakker litt saktere innimellom, men for det meste så det sånn her jeg snakker til vanlig. Sett bort ifra at jeg bruker litt mer engelske lånord. Som par-tre setninger siden så sa jeg egentlig, men i dagligtale så ville jeg bare sagt basically. Jeg bruker mye engelske lånord, og spesielt også hvis jeg snakker med broren min og folk på cirka samme alder. Men der kom jeg faktisk på en ting til. Hvis du har sett så langt som det her, så har jeg faktisk lurt på en ting i det siste. Innimellom så tar jeg og broren min og spiller sammen. Vi har lagd en Let's Play-kanal på engelsk før, som vi opplastet ganske mye på, men vi fikk så vidt noen views. Vi har lurt på om vi skal gjøre det samme på norsk, og snakke litt mer. Det blir jo ikke så stor fart som jeg gjør nå, men det blir jo kanskje på B1, B2-nivå. Bare hvor vi snakker sammen, så du får mer dialog og lignende. Hvis det noe som høres interessant ut, så gjerne si ifra. Det kan hende jeg lager en post om det, og så tar vi det derfra. Uansett så vil jeg passe på at det ikke tar mer tid fra den kanalen her, fordi det er her jeg har målet mitt, hovedmål. Ja, det er hovedkanalen min, uansett. Ja, jeg håper det var morsomt å høre på, og at du forstår noe. Det er vel første målet. Men ja, da ses vi egentlig i neste, så håper jeg du får en fin uke når enn du hører på den her. Ha det bra.